Vi har fått oppdrag fra Alta kommune på å kartlegge stier i Komsa. Det er jo vårt nærområde. Ikke så stort, men likevel så vil jo det være et hav av stier. Vi har valgt å dele inn en del av området nå i naturlige sektorer, der vi bruker da lysløper som lederlinje i avgrensningen. Så vi har delt inn, dekker vi ikke halvparten av det området vi skal finne ut av, men kanskje området der det er mest folk som går. Hvordan kan du vise GPS-en?